Vi skal sannsynligvis lage fiksjonsfilm de dagene her, men det er jo veldig komplisert å lage film, så vi forenkler jo det vi kan, og viser dem en del tips og triks om, fra bransjen, av hva som er lurt å gjøre og ikke gjøre, og ja, viser dem litt utifra vår erfaring hvordan man lager film. Nå er det veldig unge seminardeltakere her i dag. Hva er de mest interessert i? Nei, nå har vi mest vist dem hvordan vi lager film, så får vi se hva de er mest interessert i. Vi lar manuset være opp til dem, vi lar dem komme på ideer og få bestemme hva filmene skal handle om. Så jeg veldig spent selv på hva det blir, og det eneste jeg vet at vi skal ha premiere i morgen klokka 4. Ja, veldig kort produksjonstid på denne filmen da. Veldig kort produksjonstid, så... Og ble vist på festival da, kan du si med en gang. Ja, vi har jo på en måte lagt opp til rød løper og premiere allerede i morgen, så det blir bra, det gleder vi oss til. Jeg kan jo regne med at filmen ikke blir 90 minutter, at det ikke blir en sånn fullengder. Det blir ikke hele aften, kanskje? Det blir ikke hele aften, jeg tipper det blir 1 eller 2 eller 3 minutter med høykvalitetsrasta-film. Ja, det er mye, mye for lang film som er lagt, så det kan bli bra. Hvor viktig er det her arrangementet her? Jeg tenker jo at kultur er alltid viktig, og film er jo, hvis du spør meg, den kuleste kunstformen man har. Så det å lære seg å lage film og bruke film som verktøy for å ja, vise frem sin egen kultur er jo alltid bra, så jeg håper ungdommene her synes det er gøy, og at de blir inspirert til å lage mer film. Håper jeg at det blir masse sørsamisk film om noen år? Ja, nå regner jeg egentlig med at det blir masse sørsamisk film om noen år etter at vi har vært her.